Thank you. Bruken av buna har lang tradisjon i landet vårt. Den dag i dag er det vanlig at især kvinnene bruker folkedrakten til fest. Men ingen buna uten sølv. Jo flere smykker, jo flottere drakt. Men fremstillingen av bunasølv har ingen lang tradisjon i bygdene våre. For den gamle laugsloven av 1608 forbeholdt den slags håndverk til byene. Da loven ble opphevd i 1839, grodde det opp en betydelig sølvsmedindustri utover landet, særlig i Telemark og Setesdal. Setesdølen Knut Sigurdsson Helle i Hylestad er en av de som ennå kan smi sølvet på gammelt vis. I snart 60 år har han arbeidet i faget sitt, og smidd mange sølje som pryder folkedrakter og kvinneklær utover hele landet, ja i utlandet med. Nå vil Helle vise hvordan en ekte bolesølje blir til. Først må det trekkes tråd. Det er viktigste materialet i alt filigrant arbeid. I en gommel digel blir sølvet smeltet. Den flytende massen gjeng i ei blekkremme og storkner til en stong. Sølvstonje blir hamret i. Etterpå gjen Knut inn i verkstaden sin, der trekkebenken stendte. Han ser sølvstonja i et høvelig hål i trekkeginni. Smører med talg, og så tek trekkinja til. For hver omgang i benken blir stonja lengre og tunnere, og fer etter hvert form av en tråd. Når tråden er tunne nok, blir han dreien for hand i ei skruvestikke. Av platesylv blir syljebotnen klippt i. Og av tråden skal det lages ringer av forskjellig slag. Men først må tråden tvinnes. Han blir lagt dobbelt og tvinnet med de to trestikker. Skal tråden holde formen, må han gløres. Trenger en flettet tråd, legger en tvinnet tråd tridobbelt og tvinner, men denne gang gjør motsatt vei. På kåperør, hyls, av ulik tykkleik, blir den tvinnet tråden lagd, og så må han gløres på nytt lag. Etter avkjøling blir ringene klippet opp. De små kallast skålig, de store jordig. Slik skal skålig når jordig lige, og rundt midtjordet skal krusene være. Krusetråden blir først tvinnet kring en kjerne av tråd. Denne kjernen tek en så ut. Og spiraltråden blir tvinnet på nytt lag, kring en krusepinne.
Etter gløing blir tråden klippt opp. Og vi er ferdige krusa. Skål i jordet og krusa er nå på plass på syljebotnen, og det blir gjort ferdig til den første loddinje. Først legger en slaglodd, så står det en bogaks på, og under jern varme lodder en det hele fast. Oppe i krusaen skal det ligge små sylvperlo, eller baller som det også blir kadda. Av platesylv klipper en opp små biter som blir lagde på et stykke trekort. Under varmen smelter sylvi og blir til kulo. Ballene blir lagde på plass. Så slaglodd og bogaks, og det blir lodda til. Med do blir mittringen og boleringene stansa ut. Kantene blir klippte til. Og sylja blir lagd i fortunna svovelsyre for å takke bort oksideringen. Med sylja koker i syra skal rosettene lagres. Til deg blir det bruket flat tråd, både glatt og tvinner. Av glatt tråd blir den ytre rosa lagret. Tråden blir først formet på et mønster. Og så krøkt ihop. Til slutt vrien omkring en tegn for å få fram roseformet. Av tvinnet tråd lagast innmaten i rosetten. Ihop med krusa og balla blir alt monteret til en seksblad rosett som skal ligge opp på bolund. De seks forhøgningene på sya. Det er disse som er vevet sylje, navnet bolesylje. Boleringene blir klippet til av platesylv. Og montere på syljebottnen. Oppå skal bolelåket legges. Det må klemmes fast med spenning. Mellom bolon skal det stå drivende bolo. Det er rosetta for ut av jord og balla. Det blir banket konvekse i en treform. Så blir det lodda for 16. gang. Skålefordjupningen blir banket inn med en dor. Sylja blir krafsa, det vil si finpussa med metallbåste og grønsåpe. Rosettene blir monteret opp på bolon. Det blir festet med en stift. Til slutt setter en spenna eller tunna på plass i mittringen. Bolesylja er ferdig. Men bolesylje passer ikke bare til buna. Den er kledelig til en moderne drakt også.
Gammelt bunasølv og andre filigransmykker som er inspirert av det tradisjonsrike bondesølvet har i dag fått sin renessanse og brukes på mange moderne plagg, både til daglig og til fest.